Har du vært på Fender-jakt? Saueslasken hadde ikke gjort jobben sin. Nå er vi på vei inn i Vesthavna i Vågen i Stavanger. Den får vi finne etterpå. Den må vi ta etterpå. Den må vi ta etterpå. Saueslasken hadde ikke gjort jobben sin. Nei, en knute som glapp. Hvor fant du noen da? Den første båten der. Fant du noe plass? Det er en plass på innsiden av den hvite sløkka, men det tror jeg bare er 15 meter. Vi har fått vite at her kan vi ikke ligge. Vågen gjestehavn er forbeholdt båter 15 meter eller kortere, så vi må gå. Men vi kan legge oss bak Sandnes. Det blir også bedre, for da får vi bøven mot vinden når det skal blåse som verst. Da er vi fri foran, eller? Helt foran er vi fri. Ja. Skal jeg ta tøvet? Ja, gjør det du. Det gjelder å bruke litt motor når man kjemper mot vinden, for naturen vinner. Vi legger oss fra det skapet på fremover, så har Sandnes plass. Perfekt, og så den dit. Helt nydelig, da er vi sikre. Tusen takk. Nå skal Sandnes ut og kjøre. Sandnes skal inn i Lysefjorden med tyske turister i dag. Styrmannen var og så på T-en, han syntes den var fin. Hadde aldri sett sånn båt før. Nei, se. Det har sin forklaring. Er du glad i båter, så er Stavanger en perfekt by. Her kommer de i alle størrelser. Fra Brigg 330 til Aida. Til sjøs med Lilly og HC, Lilly og HC. Til sjøs, til sjøs med oss. Kom, bli med. Til sjøs. Til alle som så liven vår 10. juli og lurer på hvilket sted Lilly skulle overraske meg med,
Så kan jeg fortelle deg nå. Bravo heter det. Bravo i Persgado i Stavanger. Så nå går jeg inn her og koser meg. Oi, oi, oi. Rett nummer 4. Er du happy? Veldig godt valg. Ja. Jeg er glad. Jeg har et litt annet forhold til poteter her på Jæren. Det er omtrent som å komme til Syden. Tusen takk for overraskelsen. Likte du det? Det var helt bravo. Det var helt bravo. Ja, det var supert. Ja. Kjempehyggelig, og menneskene der. Veldig trivelig. Ja, det var veldig, veldig fint. Altså maten selvfølgelig, men menneskene også. Vi får gå ned til Vågen. Fremdeles et stykke igjen. Jepp, veldig hyggelig. Nå var det ikke mulig å sove mer. Jeg lurte så hva det var. Det suser noe så vanvittig. Skal vi få se. Det var Mein Schiff. Den er også ganske stor. Sånn er det når man ligger i olje, cruise og hyggebyen Stavanger. Det med lyd i vannet, ikke så mye over. Jeg skal aldri mer klage på folk som bruker trøstere, for det bråker ikke dere. Det bråker ikke i det hele tatt i forhold til det der. Ny dag, nye muligheter, litt overskyet. Men det blir bedre. Dag 6. Ja, dag 6 starter med proviantering. Og når du ligger i Vågen i Stavanger, så kan du gå, hva skal vi si, på vestsiden av Vågen. Altså innerst og så opp til høyre, og en bitteliten trapp. Så er du i hvert fall ved Herbarium handlesenter, og her er det meny. Så det ble handlestedet vårt i dag. Nå går vi tilbake til båten, og så skal vi på sightseeing. Vi må jo se Preikestolen og Nei, hva heter den for noe? Isefjorden? Nei. Lysefjorden. Lysefjorden, ja. Når vi er her. Det er 2 bæreposer, det er 1800 kroner det i Norge. Så det er tungt på andre måter enn for armene. Nå skal vi med båt på båtturen. Ja, det er deilig. Her har vi billetter. Hvor vil du sitte? Det blir skikkelig touristy, altså. Det er gøy. Det er sjelden jeg er så turist. Her. Nå kan Preikestolen bare komme. Så gøy. Ja. Så fint at vi drar på sånne ting. Vi fikk der en veldig fin båt der borte. Lurer på hvem det er. Norsk natur, norsk øl. Han har startet motorene. Jeg hadde så lyst til å gå ned og se i motorrommet. Og på broa. Kapteinen må holde seg her. Ja, det er vanskelig når man er ombord i en båt. Nå forlater vi brygga. Ja. Der er Vågen. Der borte er Skagenkaien, hvor vi ligger. Da drar vi til sjøs. Med Brim. Med Brim, ja.
fjellet rett i dypet. Dette virkelig som å befinne seg midt i et postkort, altså. Og hele verden ombord. Skal vi starte med fjellklatring? Ja, et godt utgangspunkt her da. Det jo ikke mange meterne til land. Her hadde jeg helt klart kunnet lagt til langside på fjellet der. Men hva jeg skulle feste i jo noe annet. Nå har vi betalt for oss, så da kan vi reise og se Preikestolen. Hvis du vil komme nærme et fossefall, så bruk Brim. Det litt av et opplegg dette her. Det kommer veldig nær på naturen og på de store begivenhetene i Lysefjorden. Og en av dem jo det definitivt Whiskey Falls. En foss av det helt spesielle slaget. Kan du ikke bare fortelle litt om disse båtene? Det 5 stykker av dem i Norge, og rederiet Brim Explorer har bygd dem selv? Ja, det startet opp i 2019, så kom første båten, det den her. Ja. Så ja, de startet opp med denne, så gikk det bra, så fortsatte de å bygge flere og flere. Ja, så kommer det 2 til snart. Såpass, ja. Og en av dem har vi sett på Aker Brygge. Hvor de andre 4? Nå det en i Svalbard, en i Bodø, en i Svolvær, og så en her. Ja. Og det både dieselframdrift og elektrisk? Ja, det hybrid, ja, løsning. Ja. Så vi kan slå over, sånn som vi gjorde inne nå i Lysefjorden, så slår vi over på elektrisk, og så får dere en stille opplevelse der inne. Ja, det var veldig flott. Konstruert for at turistene skal bli glad og få best mulig utsyn. Det det. Ja. Turistene fra Fredrikstad? Ja, turistene fra Fredrikstad også. Ja, det var ikke veldig mange nordmenn ombord her i dag. Nei, det tilhører sjeldenheten, dessverre. Ja. Ja. Nei, dette var veldig, veldig fint, synes vi da. Ja, helt fantastisk. Nå får jeg lov å bli med i maskinrommet ombord på Brim. Simen, altså, det en mann å bli kjent med.
er vi på gang. Her har vi litt sånn teknisk område. Ja. Så første rom vi kommer til maskinrom. Her vil du se en dieselmotor, og så dette grønne lille, det elektrisk motor. Så neste rom batterirom. Akkurat. Det var gøy, Simen. Ja. Tusen takk. Takk skal du ha. Bare hyggelig. Kjempegøy. Ja. Dette jo den eldste båten, da, så her jo diesel framdrift da, med hybrid mulighet. Ja. Men på de nyere båtene så det elektrisk framdrift da, Ja, det. med generator I stedet for. Ja, ikke sant. Så det hvis... Så kommer skal være helelektrisk da. Ja, riktig. Og se, her det noen som leker seg I Heksjøen. Fortsatt god sommer. God sommer, ja. Takk. Det en utrolig kul opplevelse sammen med Simen I motorrommet. Du heldig, du. Jeg kjempeheldig. Norge en sjøfartsnasjon og en turistdestinasjon, og når man da kombinerer turisme og sjøfart, så det jo helt genialt, og så mye vi har å vise fra. Tusen takk til Brim. Dette ante vi virkelig ikke. Vi kjøpte billetter på helt vanlig vis, og så kom vi ombord, og så fikk vi plutselig helt super behandling. Det var vi veldig glad for. Nå skal vi bare gjøre oss klar til Norge-England. Ja, vi skal se kamp, men vi skal også lage mat, og jeg gleder meg veldig til pizza nå. Ja, det blir deilig. Det noe som heter trainspotting. Det folk som sitter langs jernbanesporet og ser på tog. Vi driver med shipspotting. Shipspotting tror jeg vi driver med der, ja. Ja, og denne tyske vennen vår ved siden av, Mein Schiff nummer 7, har altså bare vært her I 10-11 timer. Det 10-11 timer siden vi ble vekket. Og nå skal han dra igjen, så det korte opphold. Men nå skal jeg gå og gjøre noe cruise ship spotting. Vi har nettopp tatt trossene bak, ser du? Og nå begynner propellene å jobbe. Han gir definitivt babord fremover nå og på spring. Når han får rumpa langt nok ut, så går han akterover. Det 3 nå, tenker jeg. Som betyr jeg går akterover. Nå det 1 lang, da. Ja. Jo da, der kommer nummer 2. Og
så kommer nummer 3. Et støt i hornet betyr jeg går styrbord, 2 jeg går babord, og 3 jeg går akterover. God å reise. Vi sa det skulle bli pizzaproduksjon, og det blir det. Pizzasauce, yes. Very hot habaneros. Piri piri. Some like it hot. Dette er en til matrosen. Så er det en til skipperen inni her. Det tar tid på sånne ovner. Den skal egentlig stå i 4 minutter. Nå har den stått i snart 12 og er ikke klar ennå. Men den som venter på noe godt, venter aldri forgjeves. Den som en skipper med navn Andersen har ansvaret for, den er inni der. Jeg gleder meg. Jeg er sulten som en... Hva er det som er mest sultent, egentlig? Er det en hest? Eller en nordmann? Noen timer før avspark. Jeg er sulten. Der er politibåten. Det er første gangen vi har sett på Østlandet. Den er ganske tøff, ass. Det er ikke så rart at de vil være til stede i Vågen i dag. Det kommer til å bli mange mennesker. Ok, nå er den ferdig. Ingen kommentarer om hvitløksdressingen. Det er livretten min. Ikke tøys med det. When in Stavanger, be yourself. Middag på akterdekk uten bord. Det går det også. Og jeg er veldig glad. Vel bekomme. God søndag. Det er dagen derpå. I går var det slutt for Norge i VM. Men vi heiser selvfølgelig flagget. Allikevel. Det er nok mange som har pakket bort diverse landslagsdrakter i dag. Men vi lar oss ikke prege. Det er en deilig, deilig dag i Vågen i Stavanger. Det er opprydding etter gårsdagens kamp mot England. Finnmarken har nettopp kommet, hurtigruteskipet. Og der tror jeg det kommer en til, som sikkert skal ligge på cruiskaia. Vi ser at gutta på kaia sitter og venter. Jeg skal sette meg og se litt på vær og føreforhold, og ikke minst forslag til gjestehavner og uthavner som vi skal besøke de neste dagene. I morgen er det 1 uke ut i ferien. Her kommer svaret på hvem som skal ligge på cruiskaia i dag. Viking Sky. Den er norsk. Nå er det på tide å gå videre. Stavanger har vært fantastisk, Vågen er vakkert, det er solskinn og ikke all verdens med vind. Og vi skal snart kaste loss. Lili, er du klar? Alltid klar, jeg. Vil du til sjøs? Født klar og vil til sjøs. Ja, så bra. På planen i dag står Bekkjarvik i Austevoll. Det har vi hørt er fint. Der håper vi at vi kan få sjøsatt T2 også, og få sett oss litt omkring. Ja, det blir fint. Det blir knall. Jeg skal bare gjøre en ting. Ja, merke strømskapet. Ja. Gjør det. Så skal jeg gjøre et par små ting, og så starter vi opp og stikker til sjøs. Vi har snakket med naboen, en veldig trivelig kar som anbefalte oss å gå gjennom Kvitsøy. Så nå skal jeg bare oppdatere kartet ørlite grann, og så skal vi dra tilbake rare omveien. Gøy å treffe folk som er lokale og kan gi gode tips. Veldig fin båt han har også. Den er fra 1939, tror jeg han sa. Jeg har lagt opp en rute her i Orka. Fra Stavanger, gjennom Kvitseid, gjennom Haugesund, utover Sletta og opp til
Bekkjarvik i Austevoll. Her har vi Raymarine Lighthouse. 4 er det vel. Der er det en knapp. Send til Axiom. Da vil den koble seg til nettverket til Axiommen. I mellomtiden kan vi jo se at vi har fått lagt inn turen hit. Sånn. Mens den laster, så ser vi ny rute mottatt fra Orca-appen. Følg. Og da er ruta her. Til Bekkjarvik. Det tror jeg blir en knallfin tur. Og her ser vi Farsund Stavanger ligger inne. Så her har vi hele turen vår. Tjøkkøy, Lyngør, Lyngør, Kristiansand, Kristiansand, Forsøk, tilbake til Farsund, Farsund, Stavanger. Bli med oss til sjøs med Lilly og HC, Lilly og HC til sjøs. Til sjøs Det er stryk. Supert. med oss. Kom, bli med til sjøs. Verdens hyggeligste nabo. Her er det veldig fint. Ja, Jeg er veldig glad i Stavanger. der ligger Hurtigruta Finnmarken. Takk for nå, Stavanger. Husk, når du kommer dit, inn i Vågen, kjempefint. 15 meter maks lengde på båten. Er du 14,99 og nedover, så er det fine plasser innerst der. Hvis du er 15 og oppover, så blir du henvist til Skagenkaien. Ring på forhånd, nummeret står på gjestehandssiden. Da får du treffe noen hyggelige mennesker som gir deg plass, og kommer og åpner strømskapet for deg. Vi har ikke hatt noe problem med å ligge der. Det er litt mye trafikk. Det er en del mennesker som ligger i 12 knop og ikke 8 knop inn i Vågen, og det graver og bølger og står i, og så er det anløp med cruiseskip hver dag, som også skaper litt liv, men det er jo en del av båtlivet, det maritime livet, midt i en storby. Nå skal vi til det motsatte. Bli med oss til sjøs på vei mot Bekkjarvik. Bli med oss til sjøs med Lilly og HC, Lilly og HC til sjøs, til sjøs med oss. Kom, bli med til sjøs. Er det en fender igjen, Lilly? Den minste kulefenderen med grønt trekk. Strålende. Da går vi opp i 8 knop her. Lilly er ferdig på utsiden. Nå er vi på vei inn i Kvitsøy. Her skal vi også gå tvers igjennom. For en opplevelse. Dette er helt nytt for oss. I 2030 skal Kvitsøy kobles på tunnelen som skal forkorte reisetiden mellom Stavanger og Bergen med 40 minutter. Så da blir det altså et slags avkjøringskryss da, nede under havets bunn. Eller skal den ligge på havets bunn, det har jeg ikke satt meg inn i. Men da skal man altså kunne komme opp på Kvitsøy. Jeg tror det er en 300-400 mennesker som bor her, og som per i dag er avhengig av ferge eller egen båt, for det er ikke noe bro til Kvitsøy.